Nå skal vi se på hvordan vi kan bruke Bootstrap til å lage litt mer avanserte tilpasninger til forskjellige skjermer. Altså det vi kaller responsive design. Vi skal lage denne siden her, og toppen er jo sånn som på den forrige, så kjører vi på 4 spalter ned. Men nå skal vi ha det sånn at når vi øker sidebredda, så får vi plass til flere filmer her nede. Så da kjører vi den over på 6 spalter. Og bruker de på de store skjermene. Når vi så reduserer, her er vi ned på 4 igjen, men når vi kommer ned på telefonstørrelse, og disse her kommer på 1 spalte, så skal vi ha 3 spalter med filmer. Så vi skal altså ha 3 på små telefoner, 4 på tablets, og 6 på de litt større. Vi begynner på en ny leksjon nå, så vi setter inn en ny mappe i sitefila vår. Går på Manage Sites, dobbeltklikker på filmnettsted, og bytter mappe som vi peker til her, 02 i stedet for 01. Da får vi nye filer her. Så er det jo veldig viktig da, at vi lukker de åpne filene, sånn at de vi jobber med, det er de vi åpner herfra. Indeksfila, hun ser jo ut som den vi forlot i sted. Vi skal ha inn en rad etter denne her. Her har vi en rad med 3 spalter i. Nå skal vi ha en rad med 4 spalter i, for vi jobber på denne her small screen size. Så passer på at vindusbredda er på den der første av disse blå. Passer på at vi har klikket på row, at det er den som er markert i dompanelet. Og for sikkerhets skyld klikker på den blå her oppe også. Og da ser vi nå ble koda markert her. Så går vi i Insert-paletten på Bootstrap og setter inn en ny Grid Row with Column. Her skal vi ha 4 spalter, og vi skal ha de inn etter, for nå er det jo den første rada som er markert, så vi skal ha det inn etter den. Ok. Da har vi fått inn den her med 4 spalter. Så skal vi ha inn bilder i den spalta, og de ligger på 02, eller site route da, for å komme i riktig mappe. Images, film thumbnails, og så tar vi bare i rekkefølge nedover. Begynner med 45 år. Før vi gjør noe mer, så setter vi på responsive. Så gjør vi det samme i de 3 andre spaltene. For å gjøre det litt kjappere, så kan vi bruke et triks. Vi fjerner de spaltene vi hadde her, så nå har vi bare den ene spalta inni rowen vår. Så passer vi på at det er spalta som er markert, ikke bildet, spalta. Da får vi 2 knapper her nede. Den første, den dupliserer spalta. Så hvis jeg klikker på den, så får jeg en ny med bildet innsatt. Og så kan jeg bare gå på bildet og bytte hvilket bilde som vises her. Responsive, det har jeg jo allerede på. Da har vi den layouten vår med 4 spalter. Så vil vi ha det sånn at når vi har en litt bredere skjerm, nå lukker jeg kodevinduet mitt, sånn at jeg bare har live view.
Når jeg øker bredda på den og kommer over på det neste blå feltet her oppe, så blir det veldig langt mellom disse filmene. Så da vil jeg ha inn 2 spalter til. Da må jeg først gjøre disse spaltene smalere. Så jeg trekker den ned til 2 spalter. Og da ser du at her vi hadde Col SM3 som en klasse på den diven. Nå får vi en ny klasse som sier Col MD2. Altså på små skjermer så skal han ha 3 spalter. På medium skjermer så skal han strekke seg over 2 spalter eller kolonner da. Setter den også ned til 2. Den ned til 2. Og den ned til 2. Så hvis vi ser nå, hvis vi går ned på medium igjen, så ser vi har ikke ødelagt de her. Her har vi de full størrelse, mens her er de mindre. Så kan jeg sette til 2 til her. Og bytte ut bildet. Sånn. Så da har vi det vi vil ha på brede skjermer. Men hvis jeg nå går ned på smal skjerm igjen, så ser vi, oi, da fikk jeg de 2 ekstra. De får jeg nå under, og det ønsker jeg ikke. De vil jeg ha usynlige. De skal gjemmes vekk når jeg er på denne skjermstørrelsen. Og det kan jeg gjøre med bare å høyreklikke på. Skal jeg passe på at jeg har markert spalten, ikke bildet. Høyreklikke. Velge Hide Element. Samme her. Høyreklikke. Hide Element. Da har jeg bare de 4 synlige her. Men hvis jeg går på storskjerm, så blir det plutselig 6 synlige. Og hvis vi ser på klassene, så er det kommet på en ny klasse her som heter Hidden SM. Altså på små skjermer er denne skjult. Så skal vi helt inn på telefonstørrelse. Se hva vi har der. Der får vi alle under hverandre. Og alle er synlige. Første jeg vil gjøre her, det er at jeg vil gjemme vekk de 3 siste. Hide Element. Hide Element. Og Hide Element. Og så vil jeg ha de 3 øverste på siden av hverandre. Det vil si at de kan strekke seg over 4 kolonner hver. Da er det ryddigst å begynne fra bunnen. Det er egentlig det samme, men det blir litt lettere å styre. 4 på den. Fire på den. Og 4 på den. Da ble det plass til de 3 på siden av hverandre. De 3 andre er gjemt. Litt større skjermer, 4 på siden av hverandre. De 2 andre er gjemt. Og store skjermer, 6 på siden av hverandre. Vi lagrer. Sjekker den i Chrome. Og så ser vi, hvis vi sammenligner med den siden vi skulle ha, så har vi glemt en linje med en titel på her. Det må vi løse. Vi markerer den første av disse spaltene vi har her nå. Så har vi ikke noe sted vi kan sette inn bare en spalte. Vi kan bare sette inn en rad med spalte. Men vi kan løse det på den måten at vi i stedet setter inn en div, og den skal komme før denne spalta. Og så kan vi på den sette på Col SM12. Den skal gå over hele siden. Så kan vi fjerne den teksten som er inne i. Passe på at den spalta er markert. Og så setter vi inn en heading. H2 skal vi ha der. Og den skal inn i spalta. Og her skal det stå andre filmer.
Så da ser vi DOM-panelet. Vi har en div, en rad altså. Inni der har vi en spalte som går over 12 kolonner. Og så har vi disse andre spaltene under. Da lagrer vi. Og så skal vi ha dette samme inn på den andre siden vår, Star Wars. Det skal vi inn etter den første raden. For å slippe å gjøre alt dette om igjen, så er det en veldig kjapp måte når vi skal flytte et helt element og kopiere over det på en annen side. Vi går i DOM-paletten, og så finner vi det elementet som vi vil kopiere. I dette tilfellet så er det hele den raden. Jeg kan høyreklikke på den og velge copy. Og så kan jeg gå på Star Wars-siden. Og så markerer jeg den raden, altså det elementet som er foran, der som jeg skal lime inn kopien. Og så velger jeg paste. Da får jeg det kopierte elementet inn under her. Og hvis vi sjekker det i Chrome, så vil vi se at vi har fått med alle disse klassene som vi har satt på her, sånn at det er responsivt, akkurat som den første siden.